way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. Avant de la flower of delectacy. Hvilke ord og uttrykk er byttet ut? Er det noen ord som ikke folk bruker lenger? Hvordan hadde jeg likt å forandre seg på 100-150 år? Dette var spørsmålene vi stilte oss, og det var dette vi skulle finne ut av i løpet av filmen. Er du Espen? Ja. Er det noen gang blitt mobba for dialekter i? Nei. Nei, fullstendig den boka her, skjønner du. Gjør du det? Ja. Er du mobba? Nei, jeg har aldri blitt mobba. Nei, jeg vet ikke om noe jeg er. Nei. Se deg ut da! Se deg ut da! Ja? Jeg vil gjenge på. Nei, ut du! Ja. Er du blitt mobba for dialekter i? Nei, faktisk ikke. Nei. Men du, det gjorde de jo før. Gjorde de det? Ja, det ble skikkelig mobba. Men vi kan jo være på film her, på Torsten. Nå se. Nå se. Jo, det skal Niklas fortelle. Folk i Venn så er alltid mobba for andre. I hvert fall Kristian Svendal. Jeg har snakket dritt om Venn Døller i 30 år. I 30 år? Bare fordi de mente at de ikke var bra nok, liksom. Bra nok! Hei, ja. Vi har blitt kalt bonde nå en lang tid, så... Men vi blir venner så da, og vi er stolt av det! Ja, jeg er stolt av det. I hvert fall alle de aller fleste da. Hvorfor er Kristian Svendal så gjerne bedre oss? Kanskje fordi de er byen? Nå skal jeg si sammen. Kristian Svendal, de er misunnelige. Jeg er misunnelig på de jeg likte også. Så ingen tør å innrømme. Sånn er det. Ja, det var jo... Det visste jeg ikke. Det visste du, Simon. Nei, det var jo harde greier du der. Ja. Nei. Vi ser. Vi gjør det. Snakkes. Ha det. Det visste jeg ikke, Simon. Nei, ikke jeg. Jeg skjønner ikke det. Hva ser du, Espen? Brev. Sin kampen. Nei. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert, ja. Ta etter 2-1. Ikke snakke om noen gaming som gjelder ofte, ja. Fotball. Ja. Men du, Espen. Ja. Mikael, jeg har hatt noen diskusjoner om vennsla dialekter. Ikke det, ja. Ja. Det er bare det at... Jeg lurer på om Venn Døller er blitt mobba opp i den tiden på denne dialekten. Jeg er ikke helt sikker, men vi kan jo se. Det er kanskje noe her. Ja. Skal vi se her, hvis jeg finner det. Ikke så vanskelig. Det skal jeg fortelle. Til meg Venn Døller er stolt over dagens dialekt. Ungdommer så har hatt mye negative ting gjennom årene, men de fleste er stolte over at de ikke er fra denne bygget her. Ungdommene har jo ofte blitt mobba fordi de snakker det de mener oss, men det er ikke sånn er det ikke nå lenger. For nå er vi som virkelig stolte dialekter, og ting har forandret seg faktisk. Ah, håper vi kunne skjønt det der da. Ja, det var jo flott det da. Ivar Aasen, som er kjent som Nynorsken Far, ble født 15. august 1813. Han ville lage et nytt skriftspråk som skulle basere seg på ord og uttrykk fra bygdedialekter. Ivar Aasen begynte å reise landet rundt fra 1842 til 1847. Han reiste mye på Vestlandet, men han var også mye innom Sørlandet og rundt Vennesla. Folk tror han var innom Vennesla, også for å skrive ned ord og uttrykk.
Hallå! Nej, Ivar! Annonsen, kan du komma in en tur? Ja, kom. Det är nästan färdig för en gång. Klockan har runt 18 och här kommer Gud är god. Gud är god hela tiden. Han har i min mun en fejl. Ja, det här gick radion till helvete. Tänk att None kan synge så styggt. Ska du ha någon kaffe? Det hade ju varit grejt det. Och är du egentligen kommit till en som är? Nej, jag har ju reist runt hela Norge för att samla ord och uttryck för att lägga ett helt nytt skriftspråk. Har du något att dela? Nej, jag har ju det. Det är ju ord som... ja, fläbe och... rymme. Ser du det där jävla... sopjävel som folk har att säga här? Ja, det smakt jävligt. Rätt och slett. Ja, tack för att jag kunde höra några fina ord. Besöket till Alkesen i Vennesla var vällyckat och Åsen skrev med ord som rime och fläbe. Sopjävel. Ja, det var en god idé. Ingen vet helt sikkert hvor man brukte alt han skrev ned av ord og uttrykk når han lagde nynorsken på slutten av 1800-tallet. Kanskje det var uttrykk som ede eller kunstig han gikk glipp av? Ivar Aasen døde 23. september 1896. Etter å ha gått 403 mil rundt i Norges land, laget han et skriftspråk ved å samle inn ord fra dialekter vedtok Stortinget i 1885 at nynorsken skulle sidestille seg med bokmål. Etter dette har Ivar Aasen blitt kjent over hele landet som nynorskens far. Takk. Gud är god hela tiden. Han har i min mun en helt ny sang. Vem är du? Jag är Ivar. Annonsen. Ja, vad fan säger du? Men du förresten, kan jag sova över? Ivar! Säcken! Action! Jävla nyhet! Hej, vad kul, Fim! Ja, jag vill ha roligt! Stanna! Ja, det. Kör på! Det var nog det gejaste jag har.